Opp midten. Sånn der. Så den driver palmer like ned i det der, alle de som har dabba av sykdom. Men ja, nå må jeg bort til det hjulet, ikke sant? Så det eneste jeg gjør da, det å palme han her, her. Han løper rotten og tar han, spiser han, vanligvis. Kanskje det er bedre. Der, ja. Så ja, de liker det menneskekjøtt. Farlige dyr. Men nok om dem, nå er vi snart ute. Tror jeg. Attention Dunwall City. The assassin Corvo, responsible for the murder of. Jeg spiser rått kjøtt, sånn er smart. Men ja, da ser det som at vi er på vei ut her. No one will keep us from death. Cannot kill the rat plague. Bla bla bla. Å nei, det er et stykke igjen, faktisk, av kloaken. Aha, den lurer ikke meg. Oi, shit. Jeg bare prøvde å utløse den, og så ble jeg hittet. Men ja, la oss se. To the Lord Protector, det er meg. Greetings, bla bla. Vi er servants of the Empire, så de servants of the Empire and the True Empress. Det er loyalister som er imot det som har skjedd med keiserinne og sånn. Og så har de gått og så slengt med noe stash. Sånn der crossbow og feather blade. Så nå blir det action her. Bare fint, sånn var det man gjorde det. Sleep dart, crossbow bolt. Luter han der litt. Så fikk han krampetrekning der av luta. Nei, let's get in here. Hvor er den der som skyter meg da? Der er den. Så jeg gjør. Ja, hvis jeg hadde hatt koden, så kunne jeg åpne den der, men jeg har dessverre ikke koden, mindre den er her borte. Jeg ser ikke noe kode. Nei, jeg har egentlig aldri finnet koden til den safen der, sånn, jeg vet ikke hvor den er. Det er litt dritt, men sånn er det. Ta med alt vi finner, sånn helt for sånn. What if no one from the squad is around? Mm-hmm. Then try to make a lot of noise when you die. Knock something over if you try to make a lot of noise. Bastard. Ja, så kan du ta fall attack også når du er på vei ned, så kan du miste noe. Bare han der går litt bort. Smells like it. Hoppa rett ned på noe og stab han liksom. Det er dritfett. Kan prøve en ny crossbomb på han der. Må treffe huet da. Oh, den der, det der er nytt, det der har jeg aldri sett før. Oi. Skjert der da, maga. Kan at det blir en del sånne rotter når jeg spiller, altså jeg dreper en del folk. Spise rottekjøtt. Jeg skjønner ikke hvorfor den spiser rottekjøtt når det er rottene som er sykdommen, liksom. Det er, makes no sense. Det er liv, du kan se der. Health, eller liksom. Sitt ned. Så det er lurt å ta med seg de der livgreiene. Siden du må fylle opp livet på tiden du spiller her, sånn at man er lov. Så det er litt sånn high-tech og litt sånn 1800-tallet våpen og sånn, selv om det er litt sånn high-tech. Så det er litt merkelig, men ja. I'm Samuel, and I work for some good people who want very much to meet you. They said you'd come out here, but I can still hardly believe it. I'll take you to meet them, just down the river from here. Han fikk bare beskjed om å hente meg her, han. Utanfor, altså jeg ble skønt til å bli henrettet, så bare fikk han beskjed om, ja, gå dit og vent på han. Han skal rømme fra fengsel, liksom, gjennom kloaken, ja.
Overall chaos, hvis den på high eller very high eller noe sånt, da betyr at du har gjort mye skade, og det gjør at byen blir mer sånn plaga. Og så så du masse collectibles nede i høyre hjørne, men jeg kommer ikke til å fokusere på å collecte alle tinga. Jeg kommer til å... noen ting kommer jeg til å prøve å finne, men det kommer jeg til å forklare litt senere hvorfor. Men penger og sånt, det kommer jeg ikke til å... This is the Hound Pit's pub. Prøve hardt for å ta med alt. After the district marked off as dead from the plague, we're right under the Lord Regent's nose and he don't know a thing. The Hound's Pit. Det altså en bar. Of course, if anyone finds out what we're up to, the watch will break in with the sword. And now that you've escaped, the Lord Regent's going to be tearing the city apart. Jep, den trenger syndebukken. Men ja, det er handpitt. Det er et sånn lite hotell slash bar som vi... som er basen til de lojalistene. Så... her holder vi til, da. Da har vi kommet frem til handpitt. Hvis du ikke har sett forrige episode, så... så burde du se den for å få litt info om hva vi har gjort hittil. Men ja, nå vi her i hvert fall. Så vi går inn til lojalistene. Vi ser hva som er greia. We can continue this later, Lord Pendleton. The man of the hour is here. Corvo, I'm Admiral Havelock. A true servant of the Empire, like you. Until the Lord Regent purged those of us who wouldn't recognize his claim on the throne. And I'm Lord Trevor Pendleton. I represent the nobility in our little group. But we all act as equals here at the Hound Pit's pub. Yeah. This is a momentous occasion, Corvo. I'm going to come out with it. We've been building a coalition of loyalists, aimed at ending the Lord Regent's tyranny and restoring the throne. At risk of execution, we're committed to finding young Lady Emily and seeing her crowned as Empress. We've got big plans, but we can't do any of it without you. We need your skills, your ability in the fight, and in helping us, we're going to help you destroy the men who murdered the Empress. Sorry, you must be exhausted. Hørtes bra ut. We can discuss this further after you've recovered. But before you retire, you should introduce yourself to Piero. He's challenging at times, but his industrious mind buys him that right. Jeg trenger ikke å drive bukke og neie til meg helt, ja. Aldri likt det til deg. Men ja, de sa at jeg burde gå innom Piero. Han her. I'll be crafting your weapons and gear. All custom work. For you, I will create the tools of a master. Ja, så han der som driver og lager utstyret mitt. Empty oil tank. Den bruker valolje for å, som bensin eller som drivstoff på, i den verdenen her sånn. Så det er en kjent greie. Så da tar jeg en sånn en full tank. Jeg tar med netanduden og setter den i. Perfekt! Nå plugg den inn. Sånn. Det er jo å jobbe på maske. Thank you. Her, se. The assassin's mask. You're a wanted man, so everyone in the city knows your face. But this mask will mean terror to them. Ligner ut på sånn skjelett-slash-terminator. Skal jeg sitte sånn her hele gamen og se sånn her? Tror du må fikse litt på dette her siktet, ass? Upgrades for your gear, weapons, munitions. But our situation here is desperate. Scavenge the city for valuables and I will resell them on the black market. That should give us the money to craft the things you need. Ja. Tell me what I can make for you. Åh, shit, ass. Nesten hadde skatt. Ja, let's have a look. Skal vi se upgrades og purchases. Så du kan se her har vi litt forskjellige ting da, som vi kan kjøpe. Det eneste jeg trenger egentlig, det er... kjøper alltid sleeping bolts og sånn. Upgrades. Jeg har ikke råd til noe særlig upgrades nå. Vi har brukt opp alt, men ja. Du skaffer deg noen større briller, ass. Du må være exhausted. Jeg advise at du får noen sleep. Your life will get even more difficult soon. You should rest while you can. Ja, jeg kommer til å gjøre det. Han der snakker så treigt, ass.
Men ja, da sover vi. Sånn. Ja, sovna og våkna med en gang. Skal vi se her da. Det er jo helt sånne rare farger ute. Holy shit, something's not right. Står det da, jeg glemte at det var det han sa. Eller at det var det det stod. Ganske sykt. Hello, Corvo. Your life has taken a turn, has it not? The Empress is dead. Her precious daughter Emily is lost somewhere in the city, and you will play a pivotal role in the days to come. For this, I have chosen you and drawn you into the void. Oh. I am the outsider, and this is my mark. There are forces in the world and beyond it. Great forces that we call magic. And now, these forces will serve your will. Use this newfound power. My gift to you. Yep, so... Come find me. Dette her introduserer magien i det spillet her sånn. Dette er en sånn teleport ting. Du kan også oppgradere disse her sånn, men det er forskjellige sånne krefter du kan skaffe deg. You can't save. Damn. Så dette her er egentlig halvparten av mora med spillet, eller mer. Det er egentlig det beste med det spillet, det er den magien her sånn. Man driver teleporter der bortover og... Oi. Bla bla bla, det var det jeg ikke skulle der, jeg driver å lese og sånn. Det er så stygge folk, ass. De er tvillinger. Så er det veldig valgfritt spill også, som du kommer til å se etter hvert. Altså, du kan velge selv hvordan steg du tar, da. For å bli ferdig med spillet. Så her kan du se litt grann om hvordan det er ute på streeten. Altså, de her, så her sånn, det er syke folk. De har ikke blitt helt sånn zombier enda, men du ser at de blir drept av de vaktene. Så sånn er det. Ikke helt optimalt nå. Sånn er det, i hvert fall. Det er nesten sånn her, bare. In the days that follow, your trials will be great. Sånn der er sånn all-powerful gudkar, The Outsider. In the lonely places of your world, and at shrines raised in my name. These runes will grant you powers beyond those of other men. To help you find these runes, I give you this. The heart of a living thing, molded by my hands. With this heart, you will hear many secrets, and it will guide you toward my runes, no matter how they may be hidden. Listen to the heart now, and find another rune. Så det her er sånn hjerte som man snakker om. Det er sånn, dette er de tingene jeg kommer til å kollekte da. Det er de runene. De gjør at du får flere sånne superkrefter og sånn. Så det er veldig lurt å skaffe seg dem. Men ja, da kan du se runene gjennom veggen, til og med når du spiller vanlig. Og jo nærmere du kommer, jo mer banker hjertet. Enkelt og greit. Den går ned her, au. Ja, det var den her. Oi. Nei, jeg skulle ha den der. Det er mana-portion, og så er det liv-portion. Så det er veldig sånn Skyrim-akt, egentlig. Så bare velger jeg den teleporter-greia. Som du kan se her da, så banker det hjertet dritfort nå når du ser en sånn runde. Så tar jeg det på en runde. Og da... kan jeg velge nye superkrefter. På powers, så skal vi se her. Blink, det er den der teleport-greia. Så er det scen av veggen. Ta over animals, du kan oppgradere den til å ta over mennesker, og så videre. Stoppe tida. Sende rotter på folk. Og vinn. Jeg liker stoppe tida, ja.
Men jeg har ikke råd til den, men og så har du disse her da, det sånne, det ikke krefter på en måte, men det sånne skills, altså det sånn at du hopper høyere, og livet bedre, og ja. Jeg kommer til å satse mer på sneaking egentlig, men jeg har bare råd til den eller Dark Vision, så jeg tar Vitality, da får jeg mer liv. Blad til å ta den først. Hvordan er det gikk inn på der igjen? Det var... Ja, fikk jeg sjekke det. As it has to the others before you. And now I return you to your world, but know that I will be watching with great interest. Ja. Så det var det, da ble vi introdusert til superkreftene. Halve moro. Åh, shit, jeg har merket selv om jeg våkna på ordentlig. Jeg skal bare sjekke hvem knapp det var for å... For å så få opp det der... Å, her da, J. Yeah. Så kan jeg velge powers og sånn. Ja, fett. Så her har du... Ja, Bone Charms, det også noen sånne superkrefte greier. Likt som... Det litt sånn mindre krefter da. Men det litt sånn som runer. Du velger deg sånn... Jeg vet ikke hvor mange du velger egentlig, jeg kan sjekke. Yeah. Bone Charms, du velger 5 i starten, og så kan du få flere og flere du kan velge. Så har du sånne forskjellige sånne små krefter da. Så du må velge et par av dem. Ja, jeg bare velger noe, sånn. Ja. Så har jeg vel... Ja, disse her som finner også runer og Bone Charms, så de finner ikke bare runer, men jeg finner også Bone Charms, så det er jo litt kult. Så kan du se litt rundt mappen at du ser litt sånn forskjellig, der har du en rune der sånn, den kommer jeg til å hente med en gang, tenker jeg. Nå vet jeg hvor jeg er, og jeg har hentet den så mange ganger. Men med teleporting så er det ganske enkelt å hente... Hente den første her, i hvert fall. Ja, og i vann her også. Det er fisk i vannet som kan drepe meg, så... Det er bare en ting å passe på litt. Det er derfor jeg bruker teleporten. Der er den. Haha, rune. Men jeg gidder ikke å bruke den med en gang, for jeg har ikke råd til noe mer enn den ene dårlige biotin som jeg ikke vil ha. Men det var det, i hvert fall. Skal vi gå til Admiral Havelock og ta første mission. Jeg vet ikke om vi rekker første mission. Det kan at denne episoden her som blir litt lengre. Bare på grunn av... Jeg måtte bli introdusert til superkreftene. Ellers kan det være at jeg lager to deler ut av den. Vi får se. Vi må se om det noe mer collectibles. Før jeg går til den dritten. Well, let's get down to it. Amen. First off, I know that assassination is dark business. But sometimes... Good men have to do bad things to make the world right. Our purpose is clear. We want to restore Her Majesty's line by finding and putting Emily Caldwin on the throne. To those ends, we'll hide, act in shadow, take them apart, piece by piece. Tonight, High Overseer Campbell dies by your hand. It won't be easy. He's protected by his overseers, an army of religious zealots. But if anyone can do it, you can. Your exploits are legendary. Campbell carries a private journal. Once you've eliminated him, get the journal, because we think it contains Emily's location. Recovering her is obviously critical, assuming she's alive. That's the gist of it. Remember our cause and strike true. We're counting on you. Yep. Another thing. Sånn er det. Campbell is holding a former overseer by the name of Martin. He's one of us. And if you manage to find him, give him whatever help you can. He's a master strategist, and he got caught working for our cause. It'd be good to have him back here at the Hellpits. Ja, så det han snakker om sånne overseers, det er politi slash militære her i spillet. Det er bad guys. Oh. Corvo. Hello. I'm Callista. I work here for Admiral Havelock. I'm sorry to intrude on your business, but this is important. I suspect you're going to kill the High Overseer. That wretched man.
There's really no reason for you to listen to me. But my uncle, Jeff Kernow, still serves as captain in the City Watch. But he's a good man, and my only family. The chatter in servant circles is that Campbell just took delivery of an exotic poison. And I think I know why. My uncle's not corruptible like the rest of them. Campbell is going to poison my uncle. Do you think you could protect him? You used to do that, right? Before you had your current profession. Before you became an assassin. Vel, jeg har ikke drept noen enda, så ikke kall meg assassin enda. Men ja, da fikk vi optional, optional mission og spare han der unkeren. Og det kan det hende vi gjør. Nei, jeg gidder ikke. Just give the signal. Vi får se om... Også hvis jeg ikke dreper den, så kan det at jeg får noe ekstra greier. Jeg husker ikke helt av hun dama, men ja. Det får vi se hvordan det blir.